你，你龙文。 Choose your character. I'm the mute. Sonic. Nei, ja, da er det bare å starte, gutter. Skal vi se. Tre stokk, seks min. Jeg er tilbake med det. Ja, men det er med noen her inne. Nei, ja, det sier... Det ligger noe som har med trussel da, skriver jeg en annen fra. Nei, takk for det. Hør det, brr. Det er bare, ja. Det er bare Blessel og... Ja, Thomas, jeg er ikke helt ferdig, så det, du kan se det er mye... Blessel vant av steinsakspapiret, skal vi se. Hæ? Hva er det... Hva var det for noe? Det var Sirius ut mot... Åh, Sirius ut gutting. Okay. Det er interessant da, for at nå kan vi se om noen har lært seg å finne ut etter... Ja, det er jo alltid, alltid litt annerledes med... Åja, button check time assessment. Ja. Det er jo lovlig for... Det er ikke det. Ikke sånn du er fornøyd. Sånn, da går vi inn til gaming der. Lykke til! Det er folk. Det er folk, ja. Så er det noe Jonas har gjort det, og det er at han slipper en liten skip, og dette er en liten skip, og han ser deg skip, og han... Jævlig, var tydelig da! Thomas, Thomas! Ja. Nå kommer toget, vet du. Thomas-toget kjører gjennom serpingene. Men, Thomas er jo også sånn, han er veldig tydelig, han er veldig... Han liker fort game til Sios, det er derfor du prøver å jobbe med det. Watch up! Ja, i forhold til matchen her, så er egentlig begge ganske på komboen mitt. Begge er sånn litt store kautning, er små og innerst. Begge er sånn litt på komboen. Det er liksom en som får inn første hit og klarer å kompo videre, liksom. Det er liksom... Jeg tenkte på det, dette mitt, kan du se. Det er noe man sa, hvis du er rett under med Sirius, så glemmer du ikke alltid. Derfor er det egentlig veldig lurt å gå til å wardjumpe ut. Ja, og være litt... Ikke være rett under ledgen, men være litt... Det er også det, ja. Et spot på sånn der 20 grader vinkel. Jeg vet ikke om du har stedet å merke det, men nå er det veldig vant til å droppe litt, og så får du det i metan. Du har allerede ikke merket det, så du ser at du står lenger inn på banen, og så venter det, og så venter du. Ja, vent heller, eller prøv å lese hele banen til Thomas. Gjør nå. Vi ser at det er jo tidlige kamper på dagen her. Kom da! Der var det en som kunne fått. Jeg synes det er egentlig vanskelig med kjærlighet til å spille Karla. Så det? Wallrub av Gamerbird. Ja, det første jeg gjør gamet til Jonen. Da var det. Vi kom ut, du! Der var vi til... Det gamle slagere. Hva? Ja. Ikke byggmester Thomas og sånt. Så er det to bands til... Nei, det skal ligge... Ja, men jeg har det på siden, altså. Ligger i pappen. Vi skal kaste ut av vinduet, så vi må gå og hente hver gang. Ja. Så... Nå skriver jeg ikke det usikker på Thomas. Nå har han en link, da. Nå har han byttet et link? Ja, ja. Gikk tilbake til gamle tradisjoner, vet du. Så nå er det... Hadde jeg gjetten av hvem du ville gjort det, så... Jeg gjorde ikke vel det jeg tippet på. Jeg tror han var litt usikker selv, egentlig. Vi går inn i slagmarken. Du ser, han byttet skin, tror jeg. Han er ikke byggmester Tunic lenger. Ja, egentlig har han blitt... Den der... Ja. Det er litt skummelt nå, det ble så å spille én karakter, det er liksom litt sånn, litt skremmende sett. For den du ikke vet, så er det sånn at det ble så spille mange karakter, så det er jo, ja, han gjør det ikke dårlig, men
ja, ja, men når han fokuserer på en eller to karakter, så pleier han å gjøre det ekstremt bra. Det det ikke flinket til han er. Jo, jo, jeg skal lage mye lights han liker. Ja, det det, men det det. Jeg tror ingen liker å spille på det som en god karakter. Det viktig Vil du dele det med... Jo! Nice. Hvordan er det ikke sin... Ja, det er ikke å hoppe igjen til... Rukaro og spadene, sånn sett det? Jo, det var det. Den har også... Nei, det ble ganske sant. Ja, for jeg tenker på sånn at Thomas holdt på ledge, og, men... Det er sånn at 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 det er Der har vi Og to games til dette Og Green helt sånn da ille bra, husker jeg det her Ja, sist gang så var det så vanskelig, for da var 1 kroner og 5 kroner, så jeg skrev Player 1 er 1 kroner, player, og så nå er det Bare ikke lagt det Så ble det en tunnik, eller så hoppet han til tunnik igjen? Men jeg tar tunnik til bare en tunnik Det er bare for en tunnik, ja Her er interessant Oi, ja Det så ikke gentleman, det skal dere da Ja, ok, ja Det bare knaget Stemmer det, bare rød mot rød Tunning, tunning Eller Hva ville du Hvis du tar random forresten så blir ikke counterpixet mye I random rotation Det tatt 3, 2, 1, go! Så Saga synes den banen ikke så bra ut, men jeg synes den her ser så mye bedre ut. Åh, den gjør det nå, ja, åh. Ja, derfor vi har den her. Og så, det som også er at Brandon ser ikke så jævlig irriterende ut når du gjør det. Det er stilet til den gamle Brandon. Åh, ondskapet blir ikke noen spiller like da. Så jeg hadde trynet til Timo i spillet her, for å si det sånn. Ja, begge her har litt sånn der små ordentlige rekorder Spørsmål, for begge har egentlig ganske greier rekorder Som jeg har sett på YouTube, men lavt så blir jeg Jeg tror ikke Blast også har så mye å si Det er bare vanlig å ha mye å si Og Usikker på Thomas også når jeg spiller Spiller han den der halve spacing game Ja, det er det han Usikker på hvor smart jeg måtte klare det da For det er ganske farlig å komme inn Det er det som er veldig fint med Karo, at du må være flink til å angripe mutasjonen ditt. Du må vite det som har den beste effekten med mutasjonen. Ja, og hvis du kan gjøre ting med mutasjonen, så kan du lage punish når han går. Hvis jeg har minst sånn som Ike, da, en typisk character som har, er veldig sterk, og i nesten alle ting, men har veldig dårlig å kunne mutasjonen sin. Ja, så er det bra. Så da er det sånn at du gir et skjold eventuelt til å... Det er en ting som for eksempel bare en kart litt, og da er det jo på pause, og den blir en utasjon på pause ekstremt kjapp, og da er det sånn en gang kanskje kilo på mot, så kan han prøve seg rett tilbake. Ja. Men for å komme seg ut av nesten. Donkey Kong har jo nesten ikke tatt på, han tror jeg har frame 3. Og i hvert fall innen han har en punkt inn i kroppen, så har han armen og kroppen litt etterpå. Ja. De kan eventuelt, men jeg vil ikke akkurat sånn kjenne seg som den mest rette vekk, det er ikke. Det må jeg også være. Ai, ai, ai! Da ser vi at Jonas er tilbake til det rette. Jeg følte ikke vi kunne hatt én kamp uten noe... The Grim Reaper of Souls.
Så det er også interessant. Jeg tror Lucario faktisk er den eneste karakteren i hele spillet som har noe å lage backer og snur karakteren det. Snur den også det? Oh my bad! I'm a stupid as fuck! Oi! Forrige typen av forrige takk. Da har vi da tre karakterer foreløpig. Kanskje Pokédex kan vise noen flere. Som kan snu seg når man bruker backer. Altså, hvis du teller Wario da, så snur seg man hulene tilbake igjen på en. Ja, Sweetspot! Da kommer Tomsing stjert tilbake! Og det var feil! Det var feil! Det var riktig! Det var på Yoshi's! Så da Green Hill Zone og Battlefield banner. Ja. Og så banner du to, Tomsing. Da banner han Delfinos, Bowser's Castle eller Disney Planet. Ja, men jeg vet at han hater jo han. Du kan trykke set hvis du skal ta tilbake. Ok. Så det er den siste banen han mister. Shoutout til Håkon. Som måtte hater banen her. Har vi fått en nytt skin der, ja? Det er jo ikke sang her, det her. Ja, det der... Er det den der... Åh, hva heter den der? Bandicoot? Bandicoot, ja. Ja, Bandicoot heter den. Jeg synes at jeg har gjort mye med musikken på banen her, for å si det sånn. Du gjør tid inne, og... Blir ille glad, vet du. Nå blir det ille glad. Oi. Det er vel, nå kommer jo Thomas tilbake, da. Fikk... Fiksa litt på skinsa sitt, vet du. Det er vel egentlig litt sånn, sier fra Sirius ut til Tunic, så ja, det er en stor forskjell på spillet, men jeg tror også. Oh, bommer litt på leden her. Dette er et spill jeg greit å få litt varm opp i første gang, og det er sikkert bra. Nå er det faktisk sånn at det er spillet, han er jo egentlig sånn halvveis ny spiller, han er ikke det. Jeg vet ikke Link er en sterk også, den er... Det hadde jeg hoppet unna, i hvert fall. Ja, det er mannen oppe og hoppet det lille skjoldet. Ja, det er utfattelig hva det lille skjoldet kan gjøre, altså. Ja, et eller annet, så hvis Thomas tar den her, altså... Det er nok gøy, men hvis ikke, så... Walljumpen der! Åh, det var pen! Ja, men da var jeg nervøs for å si sånn, jeg tenkte. Nei, jeg er litt pen. Kommentert, ja. Nei, sånn, du ser jo også nå at siden du tar jo sånn litt pen, så han tar ordet. Så har han jo egentlig sånn. Den der, det er veldig vanskelig. Jeg kan ha noe dropp, ja, dropp. Åh, B-reversen, fyr! Nei! Kom igjen, er det bra? Nei, men det var faktisk bra! Da... Jeg har kapt! Nesten første game i gruppen her. Dam, da, da, da. Der, ja.